Tenkte vi kunne sluppe i kveld i 2. Timoteus. Vi sang denne sangen av Barat. Jeg er døpt på bibelsk vis til min frels og slå og pris. La oss sammen nu opphøye Herrens navn. All min tvil er lagt i grav og de sår som kom derav. Det tok litt tid for den gode Barat å se denne enkle sannheten om dåpen. Han ble døpt i Den hellige ånd i 1905 og ble døpt i 1916. Så det tok faktisk 11 år å se sånn en enkel sannhet. Det viser hvor spikra fast en metodistprest kan være i løgnene. Så selv å ha Den hellige ånd og tale i tunge og være aktiv og forkynne i alle de åra, så klarte han altså ikke å se det med dåpen. Og til dags status så han heller til den dagen så han heller ikke dåpen i Jesu navn. Men han så i hvert fall det at han måtte bli døpt som en troende da. Så det var jo litt det, men det var Levi Petrus som talte til Barat og la frem for han sannheten om dåpen. For Levi Petrus var jo baptistpastor. Ja da, det var ikke for å si noe galt om Barat, men det er for å bare slå fast at står du overfor religiøse åndsmakter, så kan de være så åndsdøpt og tale i tunger så mye de vil. Selv de enkleste sannheten altså klarer å bli knust ned av de religiøse tankegangen. Ja, ja, sånn er det. Men der i denne, i dette andre brev til Timoteus, det er det med å grave. Jeg leste om en mann, en bonde, som sa til sønnen at det er en skatt, det er en rikdom, sa han, det er en rikdom skjult i denne akeren som du overtar. Jeg sier ikke hvor den er, sa han, men det er skjult i denne akeren. Så tenkte han, gutten, nå skal jeg finne den rikdommen. Han overtok gården, så satt han i gang og grave og grave og gravte til det var ikke en eneste målklump igjen som ikke var endevendt. Fant ingenting. Nei, så sa han, jeg fant jo ikke den rikdom, så det er ikke noe annet å gjøre enn jeg får da bare gjøre det sånn som vanlig og så korn. Og da han om høsten skulle høste, så høste han mye mer enn han noen gang hadde høstet. Så sa faren, det er det som er skatten. Amen. Skatten, det var at du gravte så kornet kunne få en mulighet til å gro. Ja, takk og lov. Amen. Så det er noe med det å grave i skriften til man... til at seten får en mulighet til å gå. Ja, ja, det var det sånn liten. Men jeg tenker på det som vi leser kjente ord der fra det 3. kapittelet 2. Timoteus, og det 13. verset. Men onde mennesker, og slike som kverver synet på folk, går frem til det verre. De fører vil og farer vil, men blir du i det som du har lært og som du har blitt overbevist om. Da du vet hvem du har lært av, og da du fra barndommen av kjenner de hellige skrifter som kan gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus Jesus. Den hele skrift er innblest av Gud og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse i rettferdighet, for at det Guds menneske kan være fullkommen, duelig til all god gjerning. Amen. Veldig kjente vers. Men jeg tenkte på det, vi holder bibeltime og vi elsker ordet. Vi er et folk som er for hans ord og for hans navn, sånn som vi har vært inne på mange ganger. Og vi har vitnesbyrd, og vi har taler i møtene, og vi har bibeltime. Men tenkte litt som at vi kanskje kunne nå i et par, tre timer, alt dette som det må legge seg til rette, og hvis dere er med, at vi kunne tale litt om selve Guds ord. Selve ordet i seg selv. Ikke bare hente en bibeltime ifra ordet, men holde en liten bibeltime eller to eller tre om ordet. For ordet i seg selv er jo en veldig skatt. Og her er det altså at Paulus skriver at det eneste medisin, eller det eneste, hva skal vi si, vaksinasjonen imot vranglæren som er i vår tid, og som Paulus har skrevet mye om til Timoteus her i sin to brev, som han skriver at i det 13. verset, onde mennesker,
som kverver synet på folk. Altså som klarer å få folk til å se det de vil se. Som klarer å få eventyr til å fortone seg som virkelighet. Som klarer å få dem til å bite på deres visjoner, enda de henger ikke på sparegrep. Som altså fullstendig kan snu opp ned på et bibelsk synsinntrykk, så du ser det du ikke skulle se, og det du skulle se, ser du ikke. Altså disse som syns kverver, folk sier. Som går frem til det verre. Det som egentlig grunntekst sier, det er at det blir verre og verre. Altså, det går fra ille til verre. Synskvervinga, den brer om seg, så det blir som en sykdom. At å begynne med, så begynner det å skjele litt på slutten, så blir det bare i tåke, altså. Så sier han, de fører vil og farer vil. De er selv vilfarende og farer vil, og ut fra sin egen vilfarelse, så forfører de altså andre. Så kommer motsetningen til dette, det som er remediet, selve medisinen, kuren, eller hva skal jeg si, det som beskytter deg imot å bli et offer for disse synskververne, som det florerer av i vår tid, så sier han, men bli du i det som du har lært. Det er et utrolig farlig ord, og det er et av de mest misbrukte ord i Bibelen. Ja, du må jo bli i barnetroen, du er jo vokst opp i kirken her, du er jo vokst opp og du har gått i kateketskolen fra du var liten, og du har jo lært av presten og katekismen og undervisningen i konfirmasjonstiden, og så bli du i det du har lært. Men så enkelt er det ikke. Tvert imot så advarer Bibelen veldig imot alt vi har lært. Den advarer imot det generelt. At det er ikke nok at vi har lært det. Men som Paulus sier videre her, da du vet hvem du har lært av. Du vet hvem du har lært av. Du vet at de som forkynte og underviste, det var mennesker som Gud hadde satt til å være hans, høyttaler, eller hva skal jeg si, til å være hans mikrofon som han kunne tale gjennom. Du vet og hvem du har lært av. Og, sier han, da du fra barndommen av kjenner de hellige skrifter. Det er altså ikke bare noe som du plutselig bare har sånn et byksa på og kan Johannes 3, 16 og et par skriftsteder til. Derfor så tror du at du kan avsløre allting. Men han sier, du har fått en systematisk, grunnleggende forkynnelse. Din mormor og din mor, Eunike og Louise, ikke sant? Ja, de har undervist deg fra du var liten. Ikke sant? Fra du var liten. Og så sier han, så er du blitt overbevist om det. Du fra barndommen av kjenner de hele skrifter, som kan gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus Jesus. Du vet hvem du har lært av. Det er en ting. Nummer en, du vet hvem du har lært av. Det er ikke nok. Det er ikke nok å vite hvem du har lært av, og stole på den som presten som preker. Men du må vite om det han sier stemmer med de hellige skrifter. Yes. Og derfor må du ha et inngående kjennskap, og det sier han til Timoteus her, at det har du studert og blitt innført i fra barnsben av. Det er sånn som vi leser om folket i Berøa, som stolte på Paulus, hvilken herlig forkynner, en apostels tegn ble gjort, de så syke ble helbredet, at demonen besatt ble fri, og han forkynte ordet. Men det var ikke nok. At han gjorde tegn og under, og at de så at det var en apostel. Men det står da i apostelens gjerninger, som vi ofte siterer da, det er et ord i det 17. kapittel og 10. 11. verset. Du vet, han var i Thessalonika, der var det jo noen skikkelige vilstyringer som ikke gikk an å forkynne for. Men så står det, men den samme natt sendte brødrene både Paulus og Silas av sted til Berøa, og da de kom dit, gikk de bort til jødenes synagoge, men disse var et edre sinn enn de i Thessalonika. De tok imot ordet med all godvilje og ganske daglig i skriftene, om det var således som ble sagt dem. Og det er jo noe vi har forkynt hele tiden, og det er noe vi stadig sier, at tro ikke på meg, tro ikke på noen annen forkynner heller, men i utgangspunktet bring det til skriften. Og hvis skriften sier amen, så må du si amen. Hvis skriften sier amen, så må ikke du si jammen eller neimen. Men da må du si amen. Ditt syn må være i overstemmelse med skriften. Si er det som Daniel. Daniel, han ransager i skriftene. Og han ransager, vi lever i endetiden. Vi lever akkurat i et profetisk paradigma, et tidsskifte.
Og det levde Daniel. Han levde i slutten av en profetisk periode. Og så sier han der i det 9. kapittel 2. vers, i det første år av hans regjering la jeg Daniel i bøkene merke til tallet på de år som Herren hadde talt om til profeten Jeremias, at han ville la fulle 70 år gå til ende mens Jerusalem lå i ruiner. Nå så han at nå er altså Guds kalender i ferd med at du river av siste arke i almanakkblokka der, for det, nå er tiden i ferd med å løpe ut. Det la han merke til, fordi han sjekket det med det som stod i skriften i bøkene. Vi er ordets folk i endetiden, det tror jeg på, og vi må kjenne ordet. Hele Guds ord må vi kjenne, og spesielt så må vi kjenne, og det har vi lagt vind på å forkynne og fordype oss i, legger vind på å forkynne det ord som gjelder vår tid. Selvsagt hele Guds råd til frelse, alt som har med de grunnleggende sannhetene, Paulus skriver til Hebreerne, det er hans antagelse som skriver da, at vi må skride forbi barnelærdommen om Kristus, så vi ikke igjen legger grunnvollen. Han sier vi må skride fremover det mer fullkomne, så ikke bare stå der og stampe på grunnvollen, men at vi kan bygge med skriften en høyere bygning, så vi ikke atterligger grunnvoll med omvendelse fra dødene, tro på Gud, ikke sant, med læren om dåp, læren om dødsoppstandelse og evigdom. Han sier vi må gå forbi de grunnleggende sannhetene. Og det er det som vi prøver å gjøre, at vi må komme forbi disse tingene. Som Judas skriver om i sitt andre verse, han sier, mens jeg gjorde meg all flid for å skrive til dere om vår felles frelse, så jeg meg nødsaget til å skrive til dere om å stride for den tro som en gang for alle blir overgitt i hellig. Altså han taler om, det var noe som han tenkte å skrive om, men så ble det lagt på han med et sterkt press at det er noe som er nødvendig å skrive om akkurat nå. Og sånn er det at vi føler at vi lever i et tidsskifte hvor det er nødvendig å tale om endetiden. For han sier jo der, hvem er da i endetiden? Vi har sitert ofte Matteus 24:45. Hvem er da i endetiden? Hele Matteus 24 taler Jesus om endetiden. Det er hans store eschatologiske tale, endetidstalen hans. Taler om alle de ting som skjer i vår tid, så sier han, hvem er da den tro og kloke tjener som hans husbond har satt over sin tjenestefolk til å gi dem deres mat i rette tid? Altså det er det som Jesus sier i Fader vår. Han sier vi skal be, gi oss i dag det daglige brød. Og det gjelder så visst ikke bare den kneipbrød med litt sultet på, men han sier det daglige brød som er ordet for i dag ut fra skriften. Det har vi vært inne på mange ganger. Så sier han om den som forkynner dette daglige brød, salig er den som hans husbond finner å gjøre så når han kommer. Når han kommer. Hvorfor er det? Jo, for det er så ute av mode på den tid han kommer og forkynner om de tingene som gjelder innen tiden. De holder på med sine religiøse eventyr og sine lignelser og alt dette som er veldig bra, men som ikke tar opp det tidsaktuelle som vi lever i. Han sier i Åpenbaringen 3:8, jeg vet om dine gjerninger, og jeg har satt foran deg en åpen dør, og ingen kan lukke den til, for du har liten styrke og har da tatt vare på mitt ord. Dette taler jeg om til endetidsmenigheten i Philadelphia, som er den trofaste delen av Guds menighet i endetiden, den vantro, frafallende, versliggjorte kirke, suksesskirken i endetiden, det er jo Laodikea, som sier det er rik og overflod og mangler ingenting, men som er usel og ynkelig, fattig, blind og naken. Men Philadelphia, de får det. Du har liten styrke. Du har ikke styrken i det som de store menighetene og megakirkene har, men du har din styrke i at du har tatt vare på mitt ord og ikke fornektet mitt navn. Dette skal vi holde fast ved, venner, for vi kommer til etter hvert å stå overfor mer enn noen gang dette her litt mindre verskomplekset, at du har liten styrke. Det er ikke store greiene, det er nardosgreiene. Det er ikke mange mektige, ikke mange høybånd, ikke mange store. Ikke sant? Så vi kommer til å høre det. Det var jo det de hørte i Korintermeden, at det var ikke mye å skryte. Men her sier han at selv om det er lite og har liten styrke, så har du det de andre kristne igjen din ikke har. De som er storskrytende av sin virksomhet. Han sier at du har tatt vare på mitt ord og ikke fornektet mitt navn. Også at Bibelen i Åpenbaring 22:16 sier at selv inn i det siste kapittel i Bibelen, så har Herren sine engler, sine agelos. Det har jeg vært inne på før, du vet ordet agelos, som er oversatt ofte i vår Bibel med
med engler, det er et ord som betyr bare en budbringer. Det betyr et sendebud, et agelos. Og da sier han der, jeg, Jesus, sier han helt i slutten av Bibelen, har sendt min engel, min agelos, for å vitne dette for dere om menighetene. Han sier at helt inn i endetiden, så har han altså budbringere som vil bringe dette budskapet. Ja. Og til alle de syv menighetssidene, så sier han de syv menighetssidene, de er de syv stjernene, ikke sant? Syv lysestagene, det er de syv menighetene. Så sier han, og de syv stjernene som jeg har i min høyre hånd, det er de syv agelos. Det er de syv budbringerne til menighetstidene. Så selv inn i Laodikea-tid har Gud budbringere som bringer budskapet. Og det budskapet som i hovedsak Herrens agelos har i endetiden, det vet vi godt om. Det er det som Jesus taler i Matteus 25. Han sier midt på natten, brudgommen kommer. Nå er det ikke noe ventetid lenger. Nå er det ikke noe lenger å se, han kommer snart, han kommer meget snart. Nå kommer han. Så det, nå er den tiden kommet. Så sier han om denne tiden, at da er det en røst som virker iblant sovende. Da er det den tro og kloke tjener som gir budskapet, som gir vekkeklokke røsten i endetiden. Og da våkner de alle ti opp, men bare fem av dem var rede til å gå inn i bryllupet. Mm. Så den siste endetidens Laodikea, budbring og tjeneste, det er en tjeneste om å våkne opp fra søvnen. Man sover. Ja. Det er det som preger vår tid. Så sier han i Åpenbaring 22 og vers 9, det er siste kapittel i Bibelen, han sier til meg, var det for det? Altså han bøyde seg, falt ned i tilbedelse, så sier han, tilbedelse for engelen, ville begynne tilbe sendebudet, tilbe den tjeneren som kom med budskap fra Herren, og dessverre så er det jo noen som gjør det. Også i vår tid, så er det mennesker som ligger mer på kne, eller mer på kne, la meg si det sånn, for alle mulige predikanter og pastorer og kjente TV-pastorer og sånn. Det kan de bøye seg for til de grader, men ikke for Jesus. Men han sier, ta deg i vare for å gjøre det, og bøy deg for Herren senere. Så sier han, for jeg er din, altså han taler til Johannes, jeg er din og dine brødre profetenes medtjener, og deres som har tatt vare på ordene i denne bok. Han er altså helt inntil endetiden, så sier han, han er en tjener for de som har tatt vare på ordene. Og det er det som jeg tenkte bare å understreke for oss, det å ta vare på Guds ord. Så hva er Bibelen? Det er altså, hvorfor er det 66 bøker i Bibelen, 39 i det gamle, 27 i det nye testamentet? Og til det kan man jo si hvilke, nå har vi jo forskjellige bibler, mange av oss som sitter her. Og det er et myriader av forskjellige bibeloversettelser. Og hvorfor er det så mange bibeloversettelser? Ja, det kan man kanskje komme inn på i en senere anledning. Men en av de grunnene, det er jo at det er så veldig mange grunntekstalternativer. Og vår bibel er i stor grad liksom King James-oversettelse, som har vært et mønster for mange av de som vil være bibeltro og bokstavtro, kristne, så henter det fra grunnteksten som heter Textus Receptus. Du har sikkert hørt ordet Textus Receptus. Du har jo Textus Sinaiticus, Textus, Textus Vaticanus, Textus Alexandrus, og alle disse. Det er massevis av grunntekster, massevis av de kaller grunntekster. Og så er den ene varierer litt fra, i forhold til den andre, og noen varierer veldig mye. Mens det som har vært veldig anerkjent, det er altså Textus Receptus, som Erasmus for Rotterdam, og så mange av de opprinnelige bibeloversettelsene brukte. Nå er det stor diskusjon omkring det. Men det var ikke det jeg skulle egentlig komme inn på her, det kan vi kanskje komme inn på hvis vi gidder eller får tid senere. Men det er ikke bare det at det er forskjellige grunntekster, men det er fordi at akkurat som på norsk så kan et ord bety mange ting, og de som da tolker og som skal oversette dette og tolke det, eller hva skal jeg si, oversette Bibelen til et språk sånn som det norske språk, de oversetter jo
etter sin teologiske tankegang. Altså at den teologiske måten å tenke på preger den måten som de oversetter på. Og det er det som er noe av faren med det. Men det er bare det at i hvilken grad kan vi da stole på bibeloversettelsen vi har, og på nybibelens oversettelser som kommer. For vi lever nemlig en tid hvor Bibelen utsettes for veldige angrep. Og når det da kommer nye oversettelser som hevder at de er bedre, betydelig bedre enn de gamle, og som da henger ut til spott og spe noen av de gamle setningene, de gamle bibelutgavene, så er jo det ting som kan få folk til å vakle. Og det er ikke så lite det. Og så i tillegg så kommer det da nye skrifter. Du vet, du har det som kalles de apokryfiske skriften, det er 11 forskjellige bøker som heter de apokryfiske skrifter, og av disse 11 så har du preapostoliske, altså gammeltestamentlige apokryfer, og så har du postapostoliske, du har altså etterapostoliske apokryfer, hvor det er kommet nye evangelier av mange forskjellige slag. Du har til og med Judas evangelium, du har Thomas evangelium, Marias evangelium, du har Peters alternative brev. Du har veldig mange ting som er kommet inn i apokryfiske skrifter. Og i tillegg til det, og det er det som er så utrolig anerverende, og som jeg har mange ganger nevnt i min forkynnelse, det er at Bibelen er blitt litt forvirrende. Det er blitt såpass forvirrende. Unnskyld at jeg sier det sånn, for det er jo ikke det for oss. Men for mange er det blitt sånn, hva kan vi stole på egentlig i Bibelen? Disse som skrev, og det skal vi komme litt inn på, hva er det som danner grunnlag for det som Bibelen, som vi kaller de kanoniske bøker, altså de utvalgte 66 bøkene, hva er det som danner grunnlag for at vi har de? At vi ikke har noen av de andre med. Katolikkene har jo med de apokryfiske skriftene i sin Bibel, og anerkjenner dem som Guds ord. Ja da. Så, men det var det jeg skulle til å si, at det som er så frustrerende å tenke på, det er jo det at når det er sånn en usikkerhet med hensyn til Guds ord, at folk begynner å lure på, hva står det i din Bibel? Min Bibel, men hva sier din Bibel? Og det har jo hendt at vi også har stilt til spørsmålet, hvordan er din Bibel oversatt? Så er det jo det at dette har jo gitt en veldig åpning for alle verdens syner og visjoner og profesier. Så nå kommer alle disse, så ser du knapt en predikant i de store megakirkene som kommer noen bibel til noen møter. De har ikke noen bibel. De kan nok nedverdige seg til å sitere et eller annet ord som en slags alibi for at vi har en gudstjeneste. Men det er ikke det som er det tone- og grunnleggende toneangivende. Det som er det toneangivende, det er altså min profesi, min visjon, Gud har... Sånn. Husker du da Arild Edvardsen skrev denne boka som ble sterkt i møtegått av blant annet Thorolf Kilbrandt? Han skrev denne boka «Meg har Gud vist». Da Arild Edvardsen gikk faktisk i rette med Guds ord. For da var det jo liksom sånn at vi og pinsevenner og andre bibeltro mennesker, som var så bibeltro som de i hvert fall kunne være på sin tid, innenfor det de hadde sett, så var det sikkert at disse menneskene, de ønsket ikke noe slingre i valsen når det gjaldt lærespørsmål. De ønsket at det som var i Bibelen, det skulle stå fast. Enten folk likte det eller ikke, om det gjorde at folk avskydde og melde seg inn i deres menigheter og bli med i fellesskapet, så fikk det bare være. Om det var sånn at hvis du har den læren, så får du ikke komme og preke for oss. Nei, så får du bare være, for jeg vil holde fast ved Guds ord. Ikke sant? Det er jo det som var det vanlige på den tiden. Det som er vanlig på den tiden. Så kommer altså dette her inn. At det er ikke så nøye lenger. Det er ikke så nøye lenger. Det er ikke læren som lenger er det nødvendige. Derfor så blir ikke det som Bibelen bringer av læresaker det viktige, for det blir ikke bare splittende. Og ofte så blir disse lærespørsmålene da satt inn i en sammenheng av kultur, at sånn var det på den tiden.
at når Bibelen taler om homoseksualitet for eksempel, og perversiteter av alle slags, så var det på den tiden ut fra de forutsetningene i den verden som de levde. Og alt dette. Ja. Kommer bort fra det som egentlig skulle si. Men det er det at vi holder fast ved, og det er det som gjør oss litt upopulære da, at vi tillater ikke noe, vi ønsker ikke noe slinger i valsen når det gjelder det som Bibelen har, som dreier seg om lære, og heller ikke noe annet. Bibelen er en lærebok. Og det var det som jeg leste fra Timoteus her, for at det er Guds menneske, altså det for at det er Guds menneske, kan være fullkomment, duelig til all god gjerning. Det er Guds menneske. Ja, og så ble du Guds menneske da. Det ble du fra utvelgelsen, så ble du Guds menneske. Og så kunne Gud få det menneske til å bli Guds menneske. Når du ble frelst, så var du ikke mye Guds menneske av natur. Men Bibelen er en bok som forvandler gamle Adam. Ikke sant? Ikke bare forvandler, han skaper et nytt menneske som blir Guds menneske. Dugelig til all god gjerning. Så vi holder fast ved at Guds ord, for Guds ord er det som må tape. Guds ord taper i dag i konkurransen med visjoner og drømmer. Og ofte er disse visjonene sterkt påvirket av religiøse demoner. Sånn som jeg har vært inne på de kundalistiske kreftene, for eksempel kundalinske kreftene, vært inne på dette som har med hinduisme, buddhisme, sintoisme, alle disse her tingene. New Age har jo blandet dette sammen til en røre, og alt dette blir jo i dag forent faktisk med verdens største pinsepredikanter. Strekker hånd til disse her New Age-lederne i verden i dag. Jeg har satt i noen dager i jula og sett på en del. Det er ganske hyggelig, men vi skal ikke ta det opp nå. Vi kan heller kanskje se på det senere. Men vi holder fast ved den tingen, og det må vi holde fast med. At Guds ord, det er den eneste kunnskapskilde vi har om hvem Gud er. Det er den eneste bruksanvisning på det kristne livet. Du finner ikke noen bruksanvisning i noen syner, drømmer, visjoner eller noe annet. De kan falle i gulvet så mye de vil, de kan helbrede så mye de vil, de kan reise opp døde, det hjelper ingenting. Det er Guds ord alene som forkynner hva som er sant. Og Guds ord har det med seg, at den trenger ingen støtte. Guds ord trenger ikke støtte seg til andre bøker. Hvis du da leser en lærebok for eksempel, et eller annet lærebok, så kan du si den teologen som skriver han en bok om barnedåp, eller se hva han en måtte skrive om, så vil han sitere andre teologer, han vil sitere andre bøker, han vil sitere filosofiske tankeganger. Bibelen siterer ikke noen verslig tanke til støtte for sin tanke. Det er vår referanse til alt hva vi tror og lærer. Det er Bibelen. Så sier Herren. Skriften sier. Og det er det som jeg ønsker jeg skulle se litt på i noen, ja, hvis det ligger til rett for det, hvis det er interessert i det. For det er veldig viktig. Det er veldig viktig. At Bibelen er det eneste som kan bedømme om en ting er rett eller galt. Ja. Så leser vi for eksempel i 1. Korinterbrev 14, og vers 29-30. Paulus taler om nådegaver, og nådegaver er viktig. Men nådegaver er overhovedet ikke så viktig som Guds ord. Når nådegavene tar plassen for Guds ord, så blir det noe helt spinngalt. Derfor sier han, men av profeter taler to eller tre. Ja, men hvis det er noe flere enn to eller tre som vil profetere, ja, men så må de bare tie still. Ja, men kan det være riktig? De påstår jo at de har et så sier Herren. Neida. Du kan se, der er menigheter som har kjørt helt ut. Vi har en søster som er iblant oss, hun var jo i Nardus, og hun gleder seg dette, men det var jo sjelden de kunne komme på møte, så gikk de i en pinsemenighet der i Møre. Og så det var oftest så var det minst ti budskap i tungere tydning og profesier i hvert møte.
Hele menigheten levde av det. Og det ble skrevet ned, det ble tatt opp av barn, og det ble skrevet ned. Og disse tunger og tydningene, det ble levert ut til medlemmene. Det sa Gud, altså. Nå så du. Ja. Men det er mange menigheter som driver på den måten der. Men han sier det, men av profeter taler to eller tre, og de andre prøver det. De andre prøver det. Og får en annen en åpenbaring, mens han sitter der. Da skal den første tie. Hva betyr det? At Gud sier her inn i menigheten i Korint, som ikke mangler noen nådegaver, som hadde hørt alle de store big shotsene, de store kanonene, Paulus, Apollos, Kefas, og de alle sammen hadde vært der og preka, så sier han at der kan tale profetisk, men kun to eller tre. Det må ikke komme i veien for forkynnelse. Det må ikke ta plassen for forkynnelse av ordet. Men så sier han at når det er to eller tre som profeserer, så skal de andre prøve det. Men hva skal vi prøve det med, om vi liker det eller ikke? Neida. Det er ikke sånn vi skal prøve det om vi liker det eller ikke. Vi skal prøve om det stemmer ordet. Så derfor må det i en menighet hvor det er mye profetier, må det være noen som vet mye om ordet. For hvis det er mye profetier og det er lite kunnskap i ordet, så blir det helt på avvei, og det er jo sånn det er overalt i dag. Fullstendig godt av hengsene. For det er jo snart ikke en pastor som en gang vet de enkleste ting i Guds ord. Så sier han, de andre prøver det. Og så får, sier han, og får en annen. Hva er en annen? En annen av de som prøver det. Med Guds ord, selvsagt. En åpenbaring. Mens han sitter der. Han sitter og hører på profeten. Så får han en åpenbaring. Så reiser han seg og sier, bror, ti stille. Altså, da skal den første tie. Han som profeterer skal tie. For det er en som har fått en åpenbaring i ordet som avslører at det du sier stemmer ikke. Forstår du? Alt i den første menigheten måtte underlegges ordet. Og det er det som, vi, la meg ikke si vi står alene om, men etter hvert, så vil det veldig mange vike fra det. Jeg har tatt notert ned ordspråket 2 og vers 1 og noen vers ut gjennom det. Der sier Salomo, min sønn. Men det gjelder jo ikke bare sønn til Salomo. Det gjelder alle som er Guds barn og som er sønner av ordet. Han sier, min sønn, dersom du tar imot mine ord og gjemmer mine ord hos deg, så du vender ditt øre til visdommen og bøyer ditt hjerte til klokskapen. Ja, dersom du roper etter innsikten og løfter din røst for å kalle på forstanden, dersom du leter etter den som er leter, etter sølv og grav og etter den som etter skjulte skatter, da skal du forstå Herrens frykt og finne kunnskap om Gud. For Herren er den som gir visdom. Fra hans munn kommer kunnskap og forstand. Han slår det fast, Salomo. Det er den største visdomsbok i Bibelen, for å si det sånn. Det er Salomos ordspråk og predikernes bok som Salomo skrev, ikke sant? Det er full av visdom. Den er full av visdom som avslører Guds visdom, som forkynner Guds visdom, og den er full av visdom som avslører djevelens visdom. Og det skal en visdom også til å avsløre falsk visdom. Og det har Salomo begge deler av. Veldig interessant med det. Men det er bare en ting som vi da kan si, at man kan aldri ha et rett syn på Jesus, eller et rett syn på Guds ord, om man ikke har et rett syn på Jesus. Og det skal du legge merke til. Så kan de kalle meg en krakk, de som sitter i disse kirkene, med sine treenighetslærer og sine to enighetslærer, og sine myriader av lærer. Det er totalt umulig å ha et rett syn på Guds ord, hvis du ikke har et rett syn på Jesus. Hvis du kommer skjevt ut fra hoppet, for å si det sånn, så lander du ut i skauen, uansett hvor langt du hopper. Du må altså ha et rett syn på Jesus. Og det er det som Kolosserbrevet 2, vers 2-4 sier, for at deres hjerter må bli trøstet, så de knytter sammen, så hjertene i menigheten knytter sammen i kjærlighet, og når frem til hele rikdommen av den fullvisse innsikt til kunnskap om Guds hemmelighet, det er Kristus. I hvem alle visdommens og kunnskapens skatter er skjult til stede. Ja, hvorfor sier du dette her, Paulus? Så sier han, dette sier jeg, for at ingen skal dåre dere ved lokkende tale. Altså, enhver
som forkynner at ikke all kunnskap og all visdom og all hemmeligheter finnes i Kristus. De kommer med en lokkende tale. Han står det veldig fast her, som jeg leste. Ja. Vi har jo dette forferdelige ordet som står i Bibelen. Det står ikke veldig mange ganger i Bibelen. Det står nesten bare i to bøker i Bibelen, det ordet antikrist. Noen tror kanskje hele Bibelen er full av det. Det er bare to steder i Bibelen det er så omtalt. Og det er 1. Johannes brev. Det har vært mange antikrister. Det er mange antikrister, og antikristen kommer. Det har vært mange antikrister. Og så leser vi åpenbaringens. Åpenbaringsbordet 13, ikke sant? Antikristen. Men bortsett fra det så står det ikke noe om antikrist. Men allikevel så kan du se at hele tanken om antikrist, for vi vet at anti, det har to betydninger. Det ene er imot, og det andre er i stedet for. Og hvis du tar anti, hva er krist for noe? Krist, det er jo Kristus. Og hva er Kristus på norsk? Den salvede. Kristus betyr den salvede. Så antikrist, det betyr imot salvelsen. Det er veldig tragisk. Men det som er enda mer tragisk, det er når antikrist blir i stedet for salvelsen. Altså du har noe som erstatter salvelsen. Og det er det vi har i vår tid. Noe som erstatter salvelsen, forstår du? Noe underholdning og noe menneskelig, kunstferdig, hva skal du si, evnerike mennesker. Utrolig kunnskapsrik, utrolig produktive mennesker. De kan hoste opp de underligste ting av påfunn i stedet for salvelsen. Det er det som er det skumle. Et annet syn på Guds ord. Han sier nemlig i vers 9, i det samme Kolosser 2, så sier han, for i ham, der må ikke la deg dåre noe. Nå må dere ikke la dere dåre ved lokkende tale, for i ham, sier han. Ikke i treenigheten, men altså i ham, hvor hele guddommens fylde legemlig. Hele guddommens fylde legemlig. Ja vel. Ja, så står det derfor i Johannes 1:1, i begynnelsen var ordet. Ordet var hos, altså pros. Ordet var hos som en del av Gud. Ordet var Gud. Du kan ikke være hos ved siden av hvis du er den som er objektet. Ordet var hos Gud. Ordet var Gud. Ikke sant? Og det er at grunnteksten har to ord for hos. Det ene er hos ved siden av, og det andre er hos som en del av. Men det har vi vært inne på før. Så står det i vers 14, og ordet, som han sier Gud, ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet. Det var dette med Jesus, at de så at dette var Gud. De så at dette var Gud. Så, og det var han, og det har vi vært inne på mange ganger, og bevise det. Jesus, han sier, Johannes, det som vi prøver å si noen ord om her i kveld, og kanskje fremover, det er at vi må være et folk for ordet, et folk som ser verdien i ordet, som elsker ordet, og som ikke lar noen rokke oss fra den enfoldige troskap mot Kristus Jesus, mot ordet. For det kommer til å bli utsatt for mer enn noen gang før. Jesus i Johannes 17:17, så sier han, hellige dem i sannheten, ditt ord er sannhet. Det er bare en ting som er sannhet, det er ordet. Det er Jesus i kapasitet av å være ordet som er sannheten. Så har vi dette ordet Bibelen. Vi kunne komme inn på det senere også, men ordet Bibel, det kommer fra det greske ordet Byblos. Bibelos, eller Byblos, som vi sier. Det er, som betyr en samling av skrifter eller bøker. Det betyr et bibliotek, og kirkefader Jerome, som jo er en av de første etter apostlene, meget fin kirkefader, han kalte alle skriftene, det som vi leser her, at da du fra barndommen kjenner de hellige skrifter. Han kalte de hellige skrifter, de kalte han for biblioteka divane. Altså det guddommelige biblioteket, det guddommelige boksamling. Og det er det som Bibelen er, det er det guddommelige biblioteket. Det er en helhet. Det er en helhet som beskrives med mange ulike ord i Bibelen, og det er sånn som vi leste her, da du fra barndommen av kjenner de hellige skrifter. Vi har for eksempel
hengende over plattformen på Ågetun, skriften. Skriften kan ikke gjøres ugyldig. Og når du ser skriften i bestemt form, så er det ikke noe foran og ikke noe bak, men da er det noe som heter skriften. Når han sier de hellige skrifter, så er det ikke det noen av de hellige skrifter, men de hellige skrifter, det er en samling som er pakket inne med at ingenting kan trekkes fra, ingenting kan legges til. Han sier Guds ord, og han sier den hele skrift. Hør du lese her? I det 16. verset, den hele skrift. Egen bilde av Gud. Så er det altså noe som heter den hele skrift, og hvis det er den hele skrift, så må vi vokte oss vel for hvis noen predikanter kommer med noe så sier Herren som bryter med den hele skrift. Det er veldig viktig, det er så enkle sannheter. Men Jesus anerkjente skriften som en lukka enhet, som noe som var lukka inne i en ramme som ikke noe kunne trekkes fra, hverken på høyre eller venstre side. Men han sier, Jesus sier, har du aldri lest i skriftene den sten som bygningsmennene forkastet, den er blitt hjørnesten av Herren er dette gjort, og det er underfylt i våre øyne. I Markus 14:49 så sier han, daglig, sier Jesus, var jeg hos dere og lærte i tempelet, og dere grep meg ikke, men dette skjedde for at skriftene skal oppfylles. Det er noe som heter skriftene. Han sier i Lukas 24, vers 32, og de sa til hverandre, du vet, Emmausvandre, brente ikke vårt hjerte i oss, da han talte til oss på veien og opplod skriftene for oss. Og du husker skriftene, der står han, begynte fra Moses og fremla i alle profetene det som var skrevet om han, salmen. Alt som var skrevet om han. Johannes 5, vers 39, dere, sier han til farseren, dere ransager skriftene, fordi dere tenker at i dem har dere evig liv, og det er de som vitner om meg. Så er det noe som er til felles for alle skriftene, de 39 skriftene i det gamle testamentet, de vitner om Jesus. Derfor kunne han til Emmausvandrerne ta frem alt som var i skriftene, og bevise fra hver av de 39 bøkene i Bibelen, at Jesus var den som gikk iblant dem, at han var den som skulle korsfestes. Ja. Nå var det ikke på Jesu tid 39 bøker i det gamle testamentet. Det var bare 22. Og hvorfor det var det bare 22? Jo, og i de 22 lå alle de 39. Men du må huske, den gangen hadde ikke bøker sånn som vi hadde med en perm på hver side. De hadde bokruller. De hadde bokruller, og i noen av de bokrullene var det mange av bøkene samlet i en bokrull. Så de hadde 22 bokruller. Men i de var det 39. De 39 bøkene som vi har i vår Bibel. Ja, han sier i Apostlenes gjerning 18, vers 24, men det var en jøde ved navn Apollos, født i Alexandria, en veltalende mann som kom til Efesus. Han var sterk i skriftene. Jeg siterer disse ordene for at vi skal vite at det er noe som heter skriftene. Skriftene. Romerne 1:1, Paulus, Jesu Kristi tjener, kalt til apostel, utkåret til å forkynne Guds evangelium, som han forutlovte ved sine profeter i de hellige skrifter. Det var noe som hette de hellige skrifter. Apostlenes gjerning 24:14, men det vedgjør jeg for deg. Du vet, han sa der foran Festus og Agrippa, Drusilla, Eunike og disse her kongelige høyhetene. Han satt Paulus foran dem, han var fanget på vei til Rom, og de forhørte han om hva han trodde og lærte. Så sier han at etter den Guds vei, det kan jeg forsikre for deg, sier han, etter den Guds vei, som de kaller en sektlære, tjener jeg så mine fedres Gud. Jeg tjener mine fedres Gud, på hvilken måte? At jeg tror alt som er skrevet i loven og profetene. Hele min forkynnelse har jeg ifra skriftene. Det er det han sier. 2. Timotheus 4:13, når du kommer, sier han, han var alene i Rom, han savnet noe så veldig, han satt jo der åpenbart, så han var jo rykket like inn i den tredje himmel. Er ikke det nok for deg, Paulus? Nei, det er ikke nok for meg. Er det ikke nok for deg? Nei, det er ikke nok for meg. Jeg er nødt til å ha skriftene. Derfor så sender han brev til Timotheus. Når du kommer, kom før vinteren, sier han. Jeg klarer ikke å gå vinteren gjennom uten at du har med deg de tingene. Når du kommer, da har med deg den kappe som jeg lot bli i Troas hos Karpus, og bøkene, sier han, især sinnbøkene.
Det var det som var skrevet på geitesinnsruller, ikke sant? Sinnbøkene var det mest verdifulle, og det var de bibelske håndskriftene som han ville ha med. Han ville ha de. Så skriver han i Rombrevet 15, vers 4, for alt det som før er skrevet, det er skrevet oss til lærdom, for at vi skal ha håp ved det tålmod og den trøst som skriftene gir. Hva er skriften da? Hva er skriftene? Hva er den hellige skrift? Det er det skriftlige uttrykk. Uttrykk i bokstaver, tegn, og så er det tøvler. Forstår du? Skriften, det er det skriftlige uttrykk, fordi de mottak tok i ånden gjennom åpenbarelse. Du kunne ikke bare videre sende åpenbarelse. Det kunne du jo ved å tale, men dette skulle skrives ned. Og det er det som kalles skriften. Ja, derfor sier 1. Petrus 4, vers 11, om noen taler, han taler som Guds ord taler. Og han sier i det 2. Peter 1, 19-21, og dess faste har vi det profetiske ord, som dere gjør veldig akte på, som et lys som skinner på et mørkt sted inntil dagen, lyser frem om morgenstjernen går opp i deres hjerter, i det dere først og fremst vet dette, at intet skriftord er frem gitt til egen tydning, for aldri er noe profetord fremkommet ved et menneskes vilje. Men de hellige Guds menn, de talte drevet av den hellige ånd. Drevet av den hellige ånd. Gud, han talte, og så overførte de det på geitesinn og på pergamentrull og papyrus etter hvert. Alt dette gjorde de. Det var ikke sånn med hedningene. For når du leser salme 135, vers 15-18, hedningenes avguder, sier salmisten, er sølv og gull. Et verk av menneskers hender. De har munn, men taler ikke. De har øyne, men ser ikke. De har ører, men hører ikke. Det er ikke noen ånd i deres munn. Som de selv er, blir de som gjør dem, vær den som setter sin lit til dem. Det er jo sånn det er blitt. De sitter og ser på en statue av Jesus i kirken, Torvaldsens store Kristusfigur. Ikke ser den figuren, ikke hører den, ikke taler den. Og sånn blir de som sitter og ser på det, sier han. Du må få altså noe mer levende enn figurer og malerier og altertavler og glassmalerier. Det er det som skriften er. Det er for å levendegjøre. Derfor står det at Guds ord er levende. Levende. Priser Herre. Ja, jeg tror ikke vi skal gå noe videre på det. Men tanken min var om vi kunne ha gått litt videre og så talt litt om selve Guds ord. Og hvis det er noe som angriper seg i vår tid, som jeg sa, så er det selve Guds ord. Selve Guds ord. At summen av Guds ord er sannhet. For neste gang så kan vi komme litt inn på det som kalles verbal inspirasjon. Altså hvor nøyaktig gjengir skriften det som Gud sa. Er det sånn at Gud preker en hel masse, og så deres dårlige hukommelse gjorde at de husker litt av det og ikke resten? Eller er det verbal inspirert? Slik at når han talte, så skjedde det. Talte han et ord, så skjedde det ordet. Og det er veldig viktig for oss å vite. Alle disse ordene angripes i vår tid. Ja da.